kom innom. Som dere ser, så er vi på Øynes Gartneri. Vi er i gang med årets produksjon av småplanter, sommerblomster. Her kommer det mye fint etter hvert, altså. Og hvis dere er interessert, så kommer dere selvsagt til Tynset. 2. mai, klokka 10 åpner vi dørene. Da er det stauder, busker, sommerblomster, et og annet frukttre, store trær, busker av alle mulige slag. Og vet dere hva? Dere kan faktisk komme ned på Bellingmo og Øynes Gartneri og handle der hvis dere vil også. Og etter avtale så kan jeg ta med meg omtrent hva som helst fra Tynset. Så hjertelig velkommen til årets sesong.